GPU raytracing. Raytracing er en måte å tegne bilder på datamaskinen, og jeg jobber med å gjøre det mye fortere på GPU-en, som er litt sånn del av datamaskinen. Jeg jobber med et bibliotek som heter Dix, som kommer fra Nvidia, som er spesialisert for å gjøre raytracing på GPU-en. Og ved å bruke det så kan jeg få det til å gå mye fortere enn det som er vanlig. Da kan man tegne noen fancy ting, som refleksjoner og skygger, gjennomsiktige glassting og så videre. Veldig fort da. Vel, raytracing brukes i filmer som Toy Story og Avatar. Det er det som gjør at de ser mye kulere ut enn dataspill. Det er sånne effekter som er mulig ved hjelp av raytracing. Så vi gjør det veldig fort da, så kan man for eksempel spille et dataspill som ser ut som Avatar. I stedet for å sitte og se på en film som allerede er ferdig laget for deg. Og du kan også få fancy effekter i dataspill som ikke er mulig nå, som for eksempel glass og fysisk litt i skygger og